Hei, hei, hei. Velkommen til Ropsnakk. Takk for det, Morten. Takk for at du ville komme. Det skjer veldig mye på feltet om dagen. Noen kaller det her med avkriminalisering av besittelse og bruk, eller jeg kaller det i hvert fall et steg i riktig retning. Godt å se at man beveger seg i den retningen, og at vi har en helseminister som Høie blant annet og sånne ting. Jeg litt irritert innmellom for at den fra Høyre, men sånn det. Det veldig bra at noen evner å se på en måte den dimensjonen av det. Jeg partipolitisk neutral og prøver å se de gode verdiene i alle partiene. Ja, ikke sant? Det bra. Jeg prøver også å være neutral, men det en øvelse. Jeg snakket litt med Rita Nilsen i retretten her i forhold til det med avkriminalisering og litt forskjellig. Og dette skal være en uformell prat på ropfeltet, da, på en måte, ikke sant? Hva tenker du om det som skjer i feltet nå i forhold til den retningen vi har, altså den retningen vi går i? Jeg synes det var ganske symbolsk det som skjedde på Fagrådets konferanse sist fredag. Fagrådet på rusfeltet med sine 120 medlemsinstanser ga helseminister Bent Høie pris for godt ruspolitisk arbeid. Rett i forkant så sto Ronny Bjørnstad i Prolarnet, og jeg for Foreningen for Human Narkotikapolitikk med et banner og sa: folk dør mens vi snakker, nok er nok. Vi har fått en politisk erkjennelse av at kriminaliseringen er uheldig. Den virker mot sin hensikt, den løser ikke de problemene vi ønsker å gjøre noe med, og den begrenser hjelpeinnsatsen til det vi kaller rusfeltet, fordi da går det hele tiden en grense for hvor langt vi kan gå i å hjelpe de som den overordnede politikken er å straffe. Så derfor det kan du se utifra sprøyterommet, at den utrolig rigid, har utrolig lav kapasitet. Du får bare injisere heroin, bare injisere og bare heroin, ikke flere stoffer og ikke flere inntaksmåter. Du kan se det på LAR, at det bygget opp i en tid, altså legemiddelassistert rehabilitering, det bygget opp i en forbudstid som gjør at du må gjøre klare begrensninger i det vitenskapelige. Det blir ikke vitenskapelig utformet hjelpetiltak, da. Den laget med hensyn til straffepolitikken. Så det vi har sett nå, da, det en politisk utvikling i rett og slett bare på politisk nivå. Men det gjelder har det ikke skjedd noe som helst for. Vi venter på nye LAR-retningslinjer, vi venter på ny sprøyteromsforskrift, vi bør jo også ha en LAR-forskrift, vi trenger et nytt lovverk, og det vil gå i hvert fall 2 år til vi vil se en avkriminaliseringsreform vedtatt og nye lovtekster. Så det veldig viktig, det veldig mange som tror at det har skjedd noen endring fordi det gjelder. Er det nedkriminalisert? Er det avkriminalisert nå? Men fordi det gjelder alle alternative rusmiddelbrukere, så opprettholdes undertrykkingen av dem. Ja, for dette er et tog som går nå, så må man på en måte slenge seg med. Og så har det vært veldig mye diskusjoner rundt det her utvalget og på en måte hvem som er representanter og sånne ting i det da. Vi trenger kanskje ikke å snakke så mye om det, men jeg med andre da mener at det burde vært et bredere utvalg av brukerrepresentasjon inn i dette utvalget. Så får vi håpe at de som da har blitt invitert inn og skal være med, tar jobben for hele feltet. Det blir jo viktig. Ja, det viktigste er jo at når regjeringen er nedsatt et rusutvalg, så må vi andre gjøre det vi kan for å spille det utvalget godt. Spille det med gode. Men når det sagt, så forstår jeg jo selvsagt den frykten det skaper at de som har tradisjonelt har jobbet mot avkriminalisering, forkaster ideen om regulering, har jobbet mot LAR, og i hvert fall at flere skal få LAR, for veldig rigide regler i LAR, som kjemper mot sprøyterom, altså skadereduksjon og kriminalisering. Den kampen går litt hånd i hånd, da. De som er for avkriminalisering ser gjerne verdien av skadereduserende tiltak.
Jeg har jo kjempet i cirka 15 år for skadereduksjon og mot kriminalisering og for regulering. Og den høyeste stemmen til å rope mot har vært de organisasjonene som de nye brukerrepresentantene i utvalget representerer. Det fører jo til en frykt for at rusreformen ikke blir avkriminalisering i praksis. Og det er den store faren også hvis du ser på mandatet, hvis du ser på det politiske rommet som er, og sammensetningen i utvalget, så er det grunn til å frykte at dette blir endringer på papiret og i den politiske diskursen, men at det ikke vil skje noen endring fordi det gjelder. Nei. Så det er klart, den frykten er reell, og den bør man jo ta hensyn til, men er det flere måter å gjøre det? Ja, så det kommer til å ta tid, det ikke noe tvil om det, men så er det, ja, så får vi se hvor lang tid det tar da. Det er mye moralisme knyttet til det å ruse seg på andre ting enn alkohol, ja. Og det er på en måte for mange helt tanken er helt fremmed på at rekreasjonell bruk på andre rusmidler enn alkohol er umulig. Ja, rekreasjonell betyr altså å kose seg med det som andre nyter øl til hverdagen eller noe sånt. Ja, ikke sant? Og så i forbindelse med det så tenker jeg, for vi er jo en nasjonal kompetansetjeneste for roplidelse, da, samtidig rus og psykisk lidelse. Og så er det noe som irriterer meg grønn innimellom i kontakt med organisasjonene, er jo det at organisasjonen på psykisk helsefeltet har veldig lite fokus på rus og avhengighet, og organisasjonen på rusfeltet, for å kalle det, har veldig lite fokus på psykosocial rehabilitering eller psykisk helseproblematikk. Og du sitter jo i ekspertrollen vår, og en sak som vi kommer til å diskutere nå på neste møte er jo det der, er dere representative for oss som tjeneste? Klarer dere å se hele bildet på en måte? For jeg synes at organisasjonen har en, altså fortsatt, vi har jo kommet et stykke på vei, det må jeg si, i forhold til å se rus og samtidig psykisk lidelse. Men hva på en måte gjør at det er så vanskelig å se sammenhengen mellom det her, tror du? Det er jo fordi vi har fått et rusfelt og snakker om at folk ruser seg, og da har vi et lovverk mot det, som overskygger også det at de som bruker alkohol også egentlig blir ruset. Vi må kanskje gå vekk fra begrepet en gang, det er psykoaktive substanser, det vi kaller narkotiske stoffer og alkohol. Så det er egentlig veldig trist når vi kaller ting for narkotika, og når vi kaller det for å ruse seg. Fordi hvis du bruker benzodiazepiner, altså nerveberoligende og innsovningstabletter, medisinsk... Ja, da tenker du Sobril, Vivalium, Rivotril, andre ting, ja. Da snakker man ikke om rusvirkning. Da snakker man om den medisinske virkningen. Ja. Hvis man bruker det ikke legeforskrevet, så heter det å ruse seg fra tablett nummer 1, uavhengig av styrke. Så jeg tenker at det at vi har roptjenester gjør noe med holdningsendringer. Men også her ser vi at det har skjedd veldig mye på det overordnede felt. Men vi fortviler jo over å hjelpe folk med rusproblemer som ikke får denne mellom alle stoler problematikken. De får ikke psykisk helsehjelp. Eller vi ser at de med psykisk helseproblemer ikke får rushjelp på grunn av psykisk helseproblemer. Så for veldig mange så er fortsatt tiltaksapparatet veldig opptatt. Men det jeg har sett nå, det er de aller fleste som har omfattende rusproblemer, det skyldes jo bakenforliggende årsaker. Ja. Som Bent Høie sa på Fagrådets konferanse, de aller fleste med tunge rusproblemer er utsatt for kriminalitet av andre i forkant. Ja. Overgrep. Det har gjort mye overgrep, og omsorgssvikt og traumatiske hendelser, det være seg noe du er utsatt for, eller en situasjon du har kommet ut for. Ja. Men de som er utsatt for kriminelle handlinger, da, som konsekvens av det, så får de rusproblemer, litt som ACE-undersøkelsen i USA viste, at en vanskelig oppvekst
gir mange ganger større mulighet for selvskading, spiseforstyrrelser og rusavhengighet. Så de som da blir rusavhengige, de utsettes for, da for nye, kall det overgrep, straff fra samfunnet. De blir behandlet som en kriminell på linje med en som driver med vinningskriminalitet eller voldskriminalitet, som følger at du døver de indre smertene dine, eller samler tankene dine, eller regulerer følelsene dine med substanser, og da kommer moralisten din og sier du ruser deg. Så vi vet at de aller fleste som får alvorlige rusproblemer er utsatt, eller har bakenforliggende årsaker, altså psykiske lidelser. Så ser vi, hvis du ser på oppsøkende tjenester, så kommer de overfor mange gutter og mange jenter. Hvis du ser hvilke som går inn og benytter seg hjelpetiltakene, for eksempel i Oslo kommune, så er det et stort flertall av menn. Over 70% er menn. Kvinner, for kvinner så er det så skamfullt og stigmatiserende å ha rusproblemer, at de går gjerne og da og ber om psykisk helsehjelp. Og det virker. Ja. Det forebygger rus å få hjelp med de psykiske lidelsene. Så ser vi at menn, for menn er det stigmatiserende og skamfullt å søke hjelp for psykiske lidelser, men ikke så skamfullt å be om rushjelp. Men ser man da på eldre brukere, ikke dem som liksom utekontakten, og de går gjerne etter yngre særlig da, så ser vi at de forblir i rusen, og det er flest menn og voksne fra 40 år oppover som dør av overdoser. Så derfor så er det jo psykisk helsefeltet som gjør den beste jobben. På en annen side så kan du si at på østkanten så er det ikke så stigmatiserende og skamfullt å søke rushjelp og erkjenne at man har et rusproblem. Så på østkanten i Oslo, der hvor det er mest fattige folk, der er det flest som ber om rushjelp, og færrest som ber om psykisk helsehjelp. Og det er der flest får omfattende rusproblemer, og at de vedvarer, og at der er det flest som dør. Hvis man går på vestkanten, for eksempel Ullern, en bydel i Oslo, der er det enormt med folk som ber om psykisk helsehjelp, og veldig få som ber om rushjelp. Hvis du ser på for eksempel innleggelser for rusakutt og sånt, så skårer de høyt, så det er rusproblemer der. Men det er minst stigmatiserende og skamfullt å be om psykisk helsehjelp. Så det viser egentlig at rusfeltet har et problem, både kjønnsmessig og klassemessig i samfunnet. Får man psykisk helsehjelp, så forebygger det rus. Får du rushjelp, så er ikke det så forebyggende. Og det kan man jo si, at rusbehandlingsapparatet og rusomsorgen har ikke mye gode tall å skryte av. Nei, altså det er en sånn, det er noe realisme her, og det er noe sånn pekefingermentalitet som er ute og går, at man burde skamme seg. Altså, det går an å bli rusfri, men det går faktisk an at folk har brukt med rusproblemene hvis du får gjort noe med deres psykiske helsesituasjon. Ikke sant, og hvis vi ser på en måte Rat Park og den biten der i forhold til tilhørighet, ikke sant? Vi skal lære oss å leve i det samfunnet som i utgangspunktet ikke makta å leve i, ikke sant? Og så er det mange som må ta den, på en måte må ta den avgjørelsen at de må leve et totalt fritt liv fra rusmidler i det hele tatt for å greie seg, for de fyrer fullstendig og drikker til flaska er tom, eller røyker opp det de har og alt mulig, ikke sant? Men så vet vi jo, eller jeg vet i hvert fall, at hvis på en måte ting er på plass da, hvis jeg føler tilhørighet, hvis jeg har en jobb, hvis jeg har folk rundt meg som er glad i meg, som jeg kan være ærlig med, ikke sant, og forklare hvordan det er i forhold til mine psykosociale helseproblemer da, så er det mye greier å kunne på en måte også regulere rusinntaket mitt da, uavhengig om det er illegal bruk eller legal bruk da, for å si det sånn. Og da går jo det på det, ja, det går jo både på det med å finne mening og tilhørighet. Og så tenker jeg det at ofte så er det snakk om selvmedisinering, ikke sant? På mange måter, uavhengig om du får det fra legen eller ikke. Og det er jo et stort problem.
tenker jeg, jeg skal snakke med Sturla Haugskjær etterpå, knyttet til på en måte noe av det her, for jeg opplever at mange av mine venner, som da kanskje burde fått noe annet sin, ikke får det, for at de har hatt rus og kanskje da psykoseproblematikk eller annen psykisk helseproblematikk tidligere, og så får, de får ikke medisin, for at man så redd for at de skal bli avhengig. Og så tenker jeg, men hvis de hadde fått muligheten til å lande noen ganger på en måte, altså de avhengighetssymptomene man vil få da, jo bare blåbær i forhold til de utfordringer man egentlig har da, ikke sant? Ja, vi har jo fått, hvis du skjønner hva jeg vil. Vi har jo fått en ny kunnskap om hva avhengighet dreier seg om, og det ikke tilgang til den eller den medisinen som faktisk vil virke heldig for den situasjonen man i. Du og jeg, vi avhengig av tilhørighet, vi avhengig av meningsfylde i livet, vi avhengig av respekt, vi avhengig av anerkjennelse. Det ting som gjør at vi instinktivt overlever i naturen, så må vi ha det. Vi flokkdyr. Så har vi lært, da, som du nevner, Rat Park, at når du i bur, når rotter i bur og får vann og vann med morfin, så velger de aller fleste vann med morfin. Bruk overforbrukerne, så det går utover alt i livet, og mange får illebefinnende, og mange dør. Og så setter man dem over i en oase med sagflis og bomull og leker og farger, og de får menge seg med hverandre. Da ser man at de aller fleste rottene går gjennom til med abstinenser og går fra å drikke vann med morfin til å drikke vann. Noen få fortsetter å drikke vann med morfin, men det uproblematisk. Ja. Så tilgangen ikke et problem. Substansen eller stoffene ikke et problem. Brukerne, rottene i dette tilfellet, eller vi mennesker, heller ikke problemet. Det de mer og mindre synlige stengslene i livet, burene vi lever i, som begrenser oss fra livsutfoldelse, fra tilhørighet, fra respekt og anerkjennelse og meningsfylde. Der ligger problemet. Så hvis man gjør noe med omstendighetene man lever i, så det ikke problemet. Og det viser jo at den praksisen og den rigiditeten i hjelpeapparatet, at det så utrolig få medisiner, at folk som vært avhengig ikke får medisiner som andre selvsagt ville fått i samme situasjon, det gjør jo da at du er nødt til å leve i kriminalitet, begå narkotikaforbrytelser, som vi stadig kaller det, være en del av et destruktivt miljø hvor alle har omfattende problemer, og da kommer du i en situasjon hvor det eneste du har igjen, det stimulansen du får av rus. Så når du får det du avhengig av, respekt, anerkjennelse, meningsfylde, tilhørighet, trygghet i livet, og mening, så forsvinner behovet. For det rett og slett connections, får du connections, mister du noe i livet og får en livskrise, så det fare for at du da supplerer med substanser. Får du hengt på da gode ting i livet, så forsvinner behovet for substanser. Ja, og det vet vi jo selv, dette har vi erfaringer med begge to på forskjellige måter. Og hvis vi har kjøpt erfaringer. Ja, ikke sant? Og hvis ingenting på sin plass, og man bor på et hospits, eller på Ila Hybelhus, eller Dalsparstien, eller på de forskjellige stedene som det litt annerledes nå enn det var for 10-15 år siden, selvsagt, men allikevel. Og LAR tilbyr deg suboxone. Ikke sant? Og det en utfordring. Altså, man tilrettelegger jo på en måte for illegal bruk på den måten. Da, for det skal være så veldig vanskelig å få den medisin som man kanskje da har behov for, ikke sant? Det sto en gang i et papir, et brev fra, tror jeg, helsetilsynet, at det siste du må utsette narkomane for eufori. Og derfor skal du få de preparatene som ikke gir noen type eufori, betyr jo en god rusfølelse. Ja. Så derfor så det er litt sånn som på heroinsiden, så ser vi at du får metadon og Subutex, som stiller den fysiske behovet, men ikke den psykiske behovet for å lindre tilværelsen. Og på andre siden, sånn det også med amfetamin. Hvorfor substituerer vi ikke amfetamin? Det like alvorlig. Det finnes knapt noen som bare går på heroin. Noen får det. Det anbefalt på 3-4% av den oppvoksende generasjonen å få ADHD-medisin. Og da gir de Ritalin, som for amfetamin det samme som Suboxone for heroin. Ja, ja. Et dårlig preparat som gir masse bivirkninger, og som svært ubehagelig når det går
går over. Mm. Så de som hadde trengt det, god dexamfetamin, racemisk amfetamin, den slags type preparater, avskrives med å få Ritalin, som blir dårlig av. Det fører til et gatesalg, nøyaktig som LAR-preparater, selges ut på gata for å få heroin, og så er det noen som foretrekker de medisinene. Ja, ja. Det er ganske utrolig, fordi det er ikke medisinene som er... Du kan se på de farmasøytiske forskjellene på de forskjellige medikamentene. De er ganske store, men det som betyr noe er, som virkelig betyr noe, det er den store forskjellen i hvordan du og jeg fungerer på de forskjellige preparatene. Ja. Og meningen er for at folk skal få et funksjonelt liv, og da må vi slutte å kategorisere ut fra enkelte medisiner og sånn. Ja, dette skal jeg prate litt med Ronny. Nå heter det ProLAR-nett, ikke sant? For LAR-nett og ProLAR har slått seg sammen, ikke sant? Og blitt en stor organisasjon, en viktig organisasjon. Jeg skal prate litt med han om også på en måte substitusjonsbehandling litt mer generelt, da. Ja. Så det blir en interessant samtale. Så jeg snakket også en del, Jørgen Brannes har blitt en kollega av meg, og en veldig, veldig hyggelig mann å snakke med om det her, og det er veldig mange fagfolk som også er på glid i forhold til rasjonell bruk av vanedannende legemidler da, på en måte. Så det skjer jo noe på feltet, oss, både blant bruker og brukerorganisasjoner, blant pårørende og blant fagfolk. Ja. Så jeg, og det må jeg nesten ha tro på når jeg jobber i det feltet her, og jeg brenner jo for å gjøre det her, ikke sant? Så tenker jeg at vi er jo på vei i riktig retning da, tenker jeg. Og FON, Foreningen for Human Narkotikapolitikk, dere har hatt jubileum nå, har dere ikke det? Nettopp fylt 12 år. 12 år, og dere har blitt en viktig stemme på rusfeltet, rus- og psykisk helsefeltet, for å si det sånn. Og det er jo kjempefint. Hvis folk ønsker å bidra, hjelpe organisasjonen, bli medlem og sånne ting, hvordan går man fram der? Dette er en brukerorganisasjon, Foreningen for Human Narkotikapolitikk, som ledes av brukere. Mm. Og det dreier seg ikke om du er rekreasjonell eller problematisk bruker av stoffer, men om du har brukt av helsetilbudene på rusfeltet. Så det er en slags pasientorganisasjon. Ja. Men vi er jo vanskelig stilt i forhold til andre. Vi har hatt rusproblemer, det går utover det økonomiske, det går utover det sosiale, det går utover utdanningsnivået, og derfor så er det åpent for medlemskap for enhver, både pårørende og det vi kaller brukervenner. Ja. Så vi er en medlemsorganisasjon for å få flest mulig til å slutte seg til vår kamp for, mot undertrykking og få evidensbasert hjelp, faktisk. Og det er en human narkotikapolitikk. Ja. Kjempefint. Så da kan enhver engasjere seg og styrke vårt. Så de kan være med, også som tillitsvalgte, men de ledes av oss som har brukererfaring. Veldig bra. Det kan vi kanskje snakke om senere også, tenker jeg, også, for det er nok av temaer å ta her. Så jeg tenker det kan kanskje være en... Kanskje jeg skal snakke med flere organisasjoner også. Jeg skal snakke med Kenneth Arctander i Rio, rusmisbrukernes interesseorganisasjon også, i forhold til det med både representativitet og det at da Kenneth også skal inn i dette utvalget, ikke sant? Han er i utvalget. Skal i gang med arbeidet. Og har en formidabel oppgave i forhold til at han faktisk i denne sammenhengen må representere hele feltet. Ja. Så det er en viktig oppgave. Så jeg skal prate med han, det blir spennende. Men du kommer tilbake og snakker en annen gang nå, du? Det gjør jeg. Ja, kjempefint. Takk skal du ha, Erik. Hyggelig.